Hei, jeg heter Emil. Velkommen til gården. Kom så skal jeg vise deg hvordan det ser ut her. Her er boden. Her har vi gang. Knelker. Her er vaskemaskinen. Skap med støvler og sko. Nei, det her er traktoren. Vi har tatt masse trestokker nå. Kom, så ser vi ikke opp meg her. Her er badet. Jep, og soverommet. Her er et soverom. Slik som jeg kan leke madrass. Nå ligger madrass på. Madrass her. Ja, to madrasser innpå her og en barneseng. Ja. Her inne har vi rom. Og så har vi sånn tilfellige jenter som kommer og sminker seg. Og så nå skal vi se kjøkkenet. Det her er kjøkkenet. Her har vi en stor fargelokk. Og her har vi en benk. Her er bordet. Og her har vi skap. Kjøleskapet. Og her har vi hent maten. Nå skal vi se stua. Her har vi tre på siden av sofaen. Og så har vi TV, og så går den koppen til, og så klipper vi musikk med telefon, så kan vi kjøpe ut musikk, og så har vi utsikt. Kom nå, så jeg viser opp plassen neden, så jeg viser opp nede. Her inne. Her er plass til to. Og så skal jeg vise det siste rommet. Og her har vi et skap. Her har vi en ovn. I tilfelle lille kanten er flott. Her har vi et skap. Leker vi, og så bilbane, bil med Linda på virkje, som er tre huller her. Du synes det er kjekkest med å være på garn? Jeg synes det er veldig greit å gå på ski når det er snø, ja. Og kjøre med ped. Ja. Og så synes det er veldig gøy å kjøre når det er snø, og få medalje. Hva er det med pumpa? Varmepumpa. Lager den varmere. Her lager den mindre luft. Og når du skal bruke denne, så må du peke mot varmepumpa, og så må du trykke opp. Og så hører du dobbeltpip i varmepumpa, og da vet du at den har slått inn.